Jeg heter Helena Bakjord. Jeg bor i Lørenskog kommune sammen med min samboer og tre jenter. Tvillinger på 4 år og en jente på 11. Jeg jobber som coach på Elkjøp kundesenter. Der veileder jeg i samtaleteknikk til konsulentene som sitter på telefonen. På NKS nettstudier studerer jeg bachelor i pedagogikk. Fordi jeg synes det er veldig spennende. Det gir meg mye mening i hverdagen. Jeg kan bruke det på barna mine, og jeg kan bruke det på samboeren min. Samt på jobben min som coach. Det er å nå målene mine. Det å få en bachelorgrad, det ser jeg veldig frem til. Jeg tror at det vil også kunne gi meg muligheter i arbeidslivet. Målet med studiene mine er å kunne få de jobbene jeg selv ønsker, og kunne utvikle meg som person. Det synes jeg er veldig spennende. Det er til tider krevende. For meg så hjelper det da å strukturere dagen min, slik at jeg vet hva jeg skal gjøre når. Jeg studerer best på kvelden, når alle ungene er lagt. Og jeg har tid for meg selv, gjerne på et bibliotek, for da er det helt rolig rundt meg, og da vet jeg at den tiden jeg bruker der, skal jeg kun fokusere på studiene. Jeg prioriterer bort kaféliv med venner. Jeg ser at nå, før eksamen, så er det veldig lett å takke nei til kafétilbud. Det beste med nettstudier er at jeg kan studere ved siden av at jeg bygger en karriere. Slik at jeg vil da, når jeg er ferdig, få akkurat de jobbene jeg selv vil ha. Da anbefaler jeg deg å strukturere hverdagen din. Og gi deg selv klapp på skulderen hver gang du har nådd et nytt mål. Og ikke gruble over alt du ikke får gjort i hverdagen.